Ladies and gentle people, ny episode av Elitejegerne. Road to Elite, Division, Rank Up. Jeg sliter fortsatt, fordi jeg Div 7. Og da må vi ha en ny challenge for å komme oss opp til Div 6. Hva det? Jo! Boom! This pack right here. Vi har Winter Review Pack, som vil si Winter Wildcards, eller Centurions, eller 2T Honorable Mentions. Legg fokus på Centurions, for hvem det vi har der? Zlatan Ibrahimovic. There's only one Zlatan. Han steindyr, og jeg har ikke nok spent til å investere igjen. Så det planen, å få han i denne pakka her. Bygge laget rundt den. Hvis ikke, skal vi bygge rundt hvem enn vi får. Så det egentlig den pakka her. 150K-pakka bestemmer laget mitt. Vi skal ta reveal. Ok, vi her. Nå åpner jeg pakka. 3, 2, 1. Kjør. Sånn, det her ikke walkout. Jeg hører at det her ikke walkout-lyd. Det her noe ræl. Så vi bare gjør sånn her. Skipper. Sikkert helt til andre siden. Første spiller. 75 fysikk. Det ikke bra. 71 defending. Hva det her for noe ræl da? 85 dribbling. Det ikke Zlatan stat. Passing 85. Han veldig midt på treet, da. 81. Hvem? Ok. For det en fransk mann. Det standard fransk. Ok, vi får se, da. Dunk. Eller Newhouse, ja. Den dårligste det går an å få. That tastes like... Shit. Neste spiller. Vær så snill. 80, er det nok, da? Nei, stemmen, da. Nei, det ikke Zlatan. Ok. Kan det være Benzema? Kan det her være Benzema? Jeg føler... Ja, Benzema-vibe. Hit meg. Jeg har ikke Benzema-vibe lenger. Hva det her for noe? Jeg har ikke peiling. Hordi? Ok, ok. Jeg har den i min lag da, det jo hyggelig. Så da må vi bruke Newhouse og Hordi. Vi kan gjøre det med en gang. Ja, it's eight, it's eight. 100k, vi tar det. Boom. Og så får vi se en icon seg da. En hero og en prime icon. Ok, greit. Vi starter med hero. Kom an, kom an, kom an. Oh shit. Kan du spille sentral midtbane, eller? No. Det kan du. Vet du hva? Vi kjører Timmy. Eller Park. Park kruser så langt. Da får vi bare prøve å få han igjen, da. Park vinner med 66%. Da blir det Park, da. G-Sung! Please hit me, hit me, hit me. Vi har Baggio fra før, ja. Men til de som ikke vet, jeg har møtt Kaka. Vi basically der. Basically. Jeg tror det fort blir Kaka her, altså. Det Kaka. Tja! Yeah! Ok, da må de gutta her også inn i laget. Den god. Det vi gjør er å legge om til sånn. Da har vi alle med, i hvert fall. Vi er nødt til å ha noe Bertha. Uten å kødde. Boom. Jeg har nå. Det en hyperlink. Vi putter inn fatteren. Og så har vi han her, da. Det søppel, da. Vi har søppel. Søppel i mål. Jeg tenker søppel inn i, altså. Det to hyperlinks. Roll the clip. Søppel i golden. Få det på. Hey! Hey, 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 hey. My guy. My guy. Wolverhampton. Spiss. Ja, ja, ja. Få det på. Få det på. Få det på. Rakt inn. Spiss. Ruben Neves. Ok, greit. Ok, greit. Jeg kan fuck med Ruben Neves. 17k for 62 pace. We don't have the capacity. Ja, takk. Se på denne longshots. Oh, my goat. Og nå begynner det å forme seg. Hvis vi får en ny portugiser. Oi. Dæven for et kort, da. Og jeg har den. Da er det jo meant to be. Jeg må bruke den. Jeg må bruke den. Men hvorfor er du lei deg? Du lei deg fordi du ikke har en Frankfurt-kompis. Dunker en sag bakerst i banen. Inn med deg. Og da må vi ha en sveitser som manager. Damn. Han goofy sveis, jo. Kjører vi. Hey, Vicky, Vicky. You're so fine. You're so fine. You blow my mind. Som trener. Fullkjem der. Da må vi bare få de gutta her opp. Altså, mange vil nok at jeg skal bruke Piqué sitt superkort. Jeg tenker heller downgrade, ja. På samme måte som han har downgradet fra Shakira. Hell yeah! Der! Det litt sånn køddent. Hæ? Da har vi laget. Jeg tenker kjør! Dette er det beste laget vi har hatt på papiret gjennom hele veien. Så jeg er spent, ja. Her er en sånn grindy future stars. Den god. Jeg kan spå futureen. Og den ikke lovende for deg, Xiaomi. Det det ikke. Kom igjen, Alba. Du stjerna. Det du som har bygd laget rundt. Men vi har søppel i mål. Nå sitter den. Scheisse. Det Piqué. Se på den da! Hæ? Oh, baby, start line, I started to feel it, boy. Det skulle være en variant av Shakira sin sang, altså. What is this? Åh, for en ballkaka! Park, G, Song, Rabona. Eller ikke. Begynner å få dårlig tid nå. Nah. Jeg har full kontroll. Full kontroll. Fortsatt full kontroll. Piqué bare hedder litt luft. Det klart det. Nå går vi offensivt. Class. Class. Ikke fullt så class. Se da. Ektor. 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 Hvem var det der? Var det en Nighthouse? Du bommer ikke to ganger. Nei, takk. Å, det var Huang! Halla, mann! Se, det er det jeg sier. Stjerna. Jeg vet hva jeg driver med når jeg signerer spillere. Klasse. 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 Where my doubt is at? Where my doubt is at? Show yourself, huh? Feel against the world. Feel against the world.
Det fanden ikke langt unna. Han blir prime Messi. Øyeblikket klokka bikker over 90. Få det på, få det på. Få se på laget ditt da. Her noen icons, jeg lukter det. Jeg lukter det. Jeg lukter drit. Nå kommer chipen. Altså, jeg må ta tilbake Neuhaus slander. Den mannen god. Piqué, oi, sant. Wow, hvor kom den labben fra, søppel? Oh no, oh no. Tar du den her, Sau? Sau, Sau? Hva det som skjer med søppel, da? I do think he's the greatest football player that has ever lived. Det blir jo for mye. Det blir jo for mye. Jeg tar det på mine skuldre. Det ikke Piqué sin feil. Kjør da, kjør da. Neuhaus. Åh, for en ball. Og så har vi Kaka. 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 Det blir for dumt å prøve på det greiene der. Øy, byr inn. Are you looking at this? Dere så den luka? Dere så den luka? Se på han! Han er faktisk verdens mest nydelige mann. Jeg hadde ragequittet, jeg også hadde jeg sett det fantastiske fjeset der luka på midtstopperen min. Satan, vi ligner. Han har Chris Smalling, jeg hyller det. Chris Smalling. Oh no. Det var sånn du gjorde som powershot, så jeg stemmer det. Det er noe av det vakre jeg har sett i hele mitt liv. Jeg skjønner ikke, han bare stopper å spille. Kontrolleren hans tom for strøm, og så driver han og kuker med den kabelen. Se da! Han må ha en elendig ladekabel. Sorry, ass. Jeg trenger det målet der. Og så er han tilbake igjen. Klassebeie! Klassebeie! En karabeie, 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 en karabeie! Ren! Hvor muligheten hans? Hallo, hvor den? Hva som foregår? Jo, det her Stream Sniper. Huang Hichan, Huang Hichan. Damn, Tekkers. Hva det som skjer? Jeg har ikke peiling. Boom! Vi potensielt to seier unna. Dette går alt for bra. Få se på laget ditt da. Han har Darwin! Nå jeg faktisk litt redd. Åh, jeg skal hitte en banger med Neves. Pappa. Her har du ballen, pappa. Pappa. Se på pappa. Pappa er OP. Se på pappa! Kan dere bare ærlig innrømme at vi ligner litt grann? Så mye. No. Uff. Den ikke støgg. Den jo ikke det. Sånn, på ekte. Det ikke den type mål jeg vil score med Neves i det hele tatt. Det sånn, roer jeg ned, mann. It's horrible, honestly. Løp da, Jones. Løp da, Philly. Boom! Kanskje for at du vinner 3-0 med Jones på topp. Ja, jeg lurer på hva som går gjennom hodet liksom, til motstanderen mine. Det sånn, du spiller en FIFA-kamp, du prøver, og så taper du 3-0. Og Beirin er stjerna. Nei, 4-0. Ok, one to go. Ok, greit. Siden det har gått såpass lett, så skal vi åpne en pakke, og den spilleren som kommer opp, den må jeg putte inn på et eller annet sted. Eit. 150K. Kjør. Det var så drit at kamera skrudde seg av det der. Ah, Ramos! Oi, der! Øy! Skal vi heller bruke han her, eller? Han ser jo helt maskin ut. Ja, ja. Øy, vi bruker han her som spiss. Det teknisk sett samme pakke, if you know what I mean. Hæ? Sorry, Huang. Du må vike, bro. For det inn kommer... Boom! To sin! Se på laget ditt, da. Ja, det er laget det. Det føles som at jeg spiller mot liksom sånn septemberbarn, da. Alle har liksom bare startlaget sitt. Hector. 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 Hector Beirino. Hector. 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 To sin! Ja, det var akkurat det jeg prøvde på. Oi, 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 gutta, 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 gutta. Bra søppel! Oi, shit. Hva det du driver med, Piqué? Tar du helt tranquilo, du? Wow, søppel hadde full kontroll. Søppel har full kontroll. Han ville bare få en redning. Se på meg. Elegant stiger han fremover. Elegant drar han av mann etter mann. Elegant legger han den rolig inn. Oh my god, Beirin, pappa. Park går jo. Åh, jeg har så lyst til å se den gå rett inn. Og det får jeg også. Ah! Ah! Daddy! Han får meg til å tvile på min seksuelle legning. Yeah, of course. Jeg sliter. Ah! Søppel! Beirin har dessverre dame. Ja, det er meg.
Det var verdt et forsøk. Jeg prøvde å få Nevis banger. We'll live to see it another day, ok? Men det lukter så godt her i syvende divisjon. I det Beierin har bært oss til en ny divisjon! Vi er oppe i sjette, mine damer og herrer. Clean sweep, fem på rappen, og vi er i sjette. Et målpoeng hver kamp i snitt. Vi tar det. Takk for at dere så på. Vi ses i sjette div. Let's go!